Hvordan går det der? Det går veldig bra. Jeg driver akkurat nå, så har jeg... Kan jeg spørre et spørsmål? Ja. Er du sikker at alt det passer opp i det lille hullet der? Ja. Ok. Sehr schön, sehr schön. Jawohl. You look amazing. Thank you. Jag måste komma ut också. Ja. Yeah. Finish. Nej, men du ska snöra. Gör det ändå fett också. Finish. Yay! Yeah, me too. I was finished. Art looks so much better. Everybody, come on. Art looks so much better. Comment in the comments. Wait. Don't move. Welcome to... Oh, okay. Bye. Bye. Kata loko. Emma sin. Så sier vesle musemor til unge flokken sin. Hvis ingen går i fella og passer seg for den, så alle sammen feirer jul igjen. Hei, sann og hopp, sånn og faller alle da. Og julekvelden da skal alle sammen ha det. Ok, Marcus, så jeg har faktisk kjøpt en julegave til deg. Til meg? Ja. Ok. Hei, Marcus. Oh. Pass på. Okay. Jeg er veldig forsiktig med den. Ok, nå er jeg veldig spent. Ja. Ja, er du spent nå? Det var veldig godt pakket inn, Martinus. Ja, tusen takk. Vi ser her. Oi. Ja. Ja. Vil du forstå hva det er, eller? Nei. Nei! Jo. Nei! Jo! Album vårt! Ja! Nei! Jo. Gi meg en klem. Ja. Nei. Hvis du ønsker det til jul. Perfect.